Underveis ønsker direktør Frøland og hans 18 dansere velkommen ombord i denne DC-9, spesialchartret for anledningen for å ta sin dyrebare last her fra Kennedy flyplass og hjemover Atlanteren. Kaptein Oppsal og hans besetning håper de får en behagelig tur. Champagnen vil bli servert umiddelbart etter takeoff. All right, så drar vi av gårde. Og husk, ingen smoking. God tur! Hei og Hansa! Pølsemage, pølsemage, hvor du gjort deg i pølsemage? Jeg vil da få det på, da! Du må da ikke spørre deg. Se da! Endelig hjemme! Ja. Yeah.